der langs den skrå stien skal vi oppover, eller skråruta. Oppover der skal vi. Her har vi den stupkanten som jeg ikke har lyst til å skli ut for. Når vi går på her, har vi kommet hit. Da er vi kanskje over det mest kritiske punktet som er passasjen her. Så gå forbi denne stupkanten der. Ja, vi har kommet hit. Forholdsvis bratt oppover her, men det går greit. Bare man ikke sklir av nå, er det ikke noe glatt. Så jeg regner med det skal gå bra. Så går vi videre oppover sånn. Der oppe på et eller annet platå. Egentlig så tror jeg den er egentlig lettere å gå der. Vi går der i stedet. Ser vi hvor jeg har gått denne? Her. Og nå skal vi bare gå videre oppover her.